Det kunne godt ha vært 20 grader varmere, ville jeg sagt. Ja, absolutt. 20 grader varmere for første vanlig. Ja. For den vil jobbe til. Det er fortsatt ca. 35 grader da. Ja, da hadde det blitt ca. 35 grader. Nei, da gjelder det ikke det. Men... Men det er sinnsvart kaldt! 14 grader er det bare! 14 grader!
kommer vi så på. Ja, motoren har vi allerede, så det kan vi ikke bli rammet. Ja. Ja.